maksimum og minimum. Og vi ser på funksjonen z er lik f av x, y, en funksjon med to variabler. Og da er det et eksempel på en slik funksjon. Definisjon stasjonært punkt. Punktet x0, y0 til funksjonen f av x, y med to variabler kalles stasjonært dersom følgende betingelser er oppfylt. At den partiellderiverte i x-retning i punktet x0, y0 er lik 0, og at den partiellderiverte i y-retning av f i punktet x0, y0 er lik 0. Altså, for at det skal være et stasjonært punkt i det tilfellet når vi har en funksjon med to variabler x og y, så er det to betingelser som var oppfylt. Derimot, om vi har en funksjon med bare én variabel, da skriver vi y er lik f av x på denne måten. Da er definisjonen av et stasjonært punkt i det tilfellet, det er da bare at den første deriverte er lik 0, og det ser vi at da er det bare én betingelse. Og det er jo ganske naturlig, siden vi da bare har én variabel. Og sånn kan du også si det, siden vi har to variabler her, så er det også naturlig at det er to betingelser som er oppfylt, én for y og én for x. Ligninga 826, altså ligninga der, tilsvarer tangentplanet i punktet x0, y0, at det tangentplanet er da horisontalt, altså flatt. Her har vi da, når vi har en funksjon med én variabel, så er det linja som er flat, som definerer da et stasjonært punkt, mens når vi har nå et stasjonært punkt for en funksjon med to variabler, så er det et tilsvarende plan som skal være flatt. De stasjonære punktene er kandidater til ekstremalpunkt. Og for å avgjøre om det er et ekstremalpunkt og hvilken type det er, altså klassifiseringen av stasjonære punktene, så må vi ha en test. Og den testen den er gitt i denne setningen her, og den testen den kan avgjøre om det punktet er et minimumspunkt, om det aktuelle stasjonære punktet er et maksimumspunkt, eller det aktuelle stasjonære punktet er et sadelpunkt. Så dette er en test som på samme måte som andre derivasjonstester når vi har en funksjon med én variabel, sier om kandidatene faktisk er et ekstremalpunkt, og dersom de er det, hvilken type ekstremalpunkt er det. Så dette her er altså utvidelsen av andredereversjonstesten når vi har en funksjon med to variabler, sånn som dette. Altså, når vi har to variabler, så ser vi at den blir ganske mye mer komplisert, og det blir en mer detaljrikdom rundt det her med klassifisering av de stasjonære punktene. Vi skal ikke gå inn på detaljene her nå, men hovedpoenget med denne sliden her nå er å vise at dersom vi har en funksjon med to variabler, så ser vi at da blir verden mer komplisert. Da kan vi se på det her som den utvidede andrederivasjonstesten, som klassifiserer da de stasjonære punktene og sier om det er den ene type ekstremalpunktet eller det andre. La oss ta et eksempel. Plott funksjonene z er lik f av x, y, x i andre pluss y i andre. Z er lik g av x, y, 9 minus x i andre minus y i andre. B. Finn de stasjonære punktene til f av x og y og g av x, y. Løsning. Når vi nå skal plotte funksjoner med to variabler, så er det veldig vanskelig å plotte tredimensjonale figurer. Så da bruker vi en datamaskin, og vi kan for eksempel bruke GeoGebra som program, eller noe annet. Men det er veldig vanskelig å forhåndplotte tredimensjonale figurer. Der begrenser vi oss, i hvert fall i dette kurset, til todimensjonale figurer, som er relativt enkle, lineære og kvadratiske, og polynom- og eksponensialfunksjoner og slike ting. Men når vi da for eksempel bruker et dataprogram, som kunne vært GeoGebra eller noe annet, så får vi dette. Så da har vi x der, y der, og tilhørende funksjonsverdi av denne funksjonen her nå. Da får vi dette resultatet. Hvis vi nå plotter funksjonen g av x, y, som er 9 minus x i andre minus y i andre, så er det dette som er resultatet. Og vi ser at vi har x der og y der som variablene,
og sett her nå som er funksjonsverdien. Legg merke til en ting, at den her krummer denne veien, mens den andre krummer andre veien. Og det kan vi egentlig se direkte, fordi at den her krummer nedover, fordi at det er minus foran x i andre og y i andre. Og den her krummer altså da oppover sånn, fordi at det er positiv koeffisienter foran variablene x og y. Så skal vi finne de stasjonære punktene. Da bruker vi første ordens deriverte til f, og jeg husker igjen nå at f-en er x i andre pluss y i andre. Da tar vi at den deriverte av f i x-retning skal være lik null. Det er det som definerer de stasjonære punktene og gir oss kandidater til mulige ekstremalpunkter. Men her skulle vi i denne oppgaven bare finne potensielle kandidater, altså vi skulle bare finne de stasjonære punktene. Så setter vi da den der inn dit nå, altså inn der, så kommer vi hit, og så begynner vi å derivere partielt ved hensyn på x, og da ser vi at dette blir 2x, som da skal være lik 0. Vi ganger da bare med en halv på begge sider, og da får vi at x er lik 0. Tilsvarende så finner vi da den partiellderiverte y-retning, for husk på, nå har vi en funksjon med to variabler, og da er det ikke nok å bare se på x-retning, vi må også se på y-retning. Og når vi gjør det, så ser vi at da tar vi og deriverer den karen der, men denne gangen med hensyn på y, og når vi gjør det, så får vi deriverer denne, så får vi 2y, men så y-deriverer den der, da får vi 0, for da behandler vi x-en som om det var en konstant. Og da ganger vi med en halv på begge sider her nå, og vi får da at y lik 0. Med andre ord, x lik 0 og y lik 0 er et stasjonært punkt for f av x, y. Og jeg gjentar at vi har nå bare skulle finne stasjonære punktene, vi skulle ikke avgjøre hva slags type stasjonærpunkt det var. Så gjør vi akkurat den tilsvarende for en andre funksjon, Gunnar, g av x, y. Da deriverer vi først med hensyn på x-en, og det må være flatt i x-retning også. Da deriverer vi funksjonen der, for her husker vi at g av x, y, det var da lik 9 minus x i andre minus y i andre. Så x deriverer vi den og får minus 2x, for det at når vi deriverer y med hensyn på x, så blir det 0. Og da får vi x lik 0 også her faktisk. Så gjør vi tilsvarende for derivere g-funksjonen i y-retning. Sett det der inn dit nå. Derivere med hensyn på y, altså det er den da som skal deriveres. Da får vi minus 2y, som skal være lik 0. Det skal også være flatt i y-retning. Det er jo den betingelsen der. Med andre ord, vi ganger da bare med minus en halv der nå. Minus en halv, sånn som dette. Og får at y er lik 0. Med andre ord, x lik 0 og y lik 0, faktisk origo også i dette tilfellet da, er et stasjonært punkt for funksjonen g av x, y. La oss se litt nærmere på geometriske tolkninger av dette. Vi så jo dette var funksjonen, og da ser vi at origo er her et stasjonært punkt. Ja, men det kan vi jo se, for der er origo, og der er det jo flatt. Der er det flatt både i x-retning, og det er flatt i y-retning. Det er der nede, så vi skjønner at det er en kandidat til et ekstremalpunkt. Og så ser vi også at dette her er et minimumspunkt, så det må vi egentlig gjøre en test til. Men ut fra figuren så ser vi, også svaret. Så det var den funksjonen der. Så vi også at origo var også stasjonær punkt for g av x-funksjonen. Og den så jo sånn ut, g av x-funksjonen. Og det ser vi også her at origo, altså at x-en lik 0 og y-en lik 0 er også et stasjonært punkt. Men dette er ikke origo fordi at det har en z-verdi. For det er der som er origo da. Men det er i hvert fall i x, y, så det er på samme x-verdien og samme y-verdien, selv om de har forskjellige z-verdier, for her er z-en lik 0, og her er z-en forskjellig fra 0. Den er faktisk lik 9 der nå.
For det kan vi se når vi setter inn x der som er lik 0 og y der som er 0, så vet vi at høyden der er 9. Med andre ord, vi ser at dette punktet der, altså de x og den y-verdien som gir altså x lik 0 og y lik 0, gir et maksimumspunkt her nå. Så det jeg sa her var for så vidt ikke en del av oppgaven. Jeg tok det bare som en digresjon for å se at de stasjonære punktene vi har funnet, disse to, de har faktisk en tydelig geometrisk tolkning. Nok et eksempel, sadelpunkt. Plott funksjonen z er lik f av x, y lik x i andre minus y i andre. Finn de stasjonære punktene til f av x. Det er oppgaven. Først plott, så finner jeg stasjonære. Løsning. Plott, da bruker vi igjen et dataprogram, for eksempel GeoGebra. Da får vi noe sånt resultat. Og legg merke til det allerede her, at dette er et sadelpunkt. Slik at, men også, vi ser vi også her, at det er flatt akkurat i det punktet der nå. Så da har vi plottet det. Og da er det denne funksjonen vi har plottet. Så skal vi finne de stasjonære punktene, og da bruker vi igjen førsteordens deriverte til f av x, y. Derivere i x-retning. Sett inn for f av x, y som var den der. Og nå begynner vi x-derivasjonen. Og får 2x, og det skal være lik 0, for det skal være flatt i x-retning. Det er det som er definisjonen på et stasjonært punkt. Og da løser vi det her og får at x er lik 0. Så må vi gjøre det samme i y-retning, altså den deriverte skal være ikke bare lik 0 i x-retning, men den skal også være lik 0 i y-retning for at det skal være et stasjonært punkt for en funksjon med to variabler. Da setter vi da inn her for f av x, som er dette her, og deretter så begynner vi å y-derivere, og da får vi minus 2y, som skal være lik 0, for det skal være flatt også i y-retning. Løser med hensyn på y alene, og får også her y lik 0. Konklusjon. Når x er lik 0 og y lik 0, er et stasjonært punkt for funksjonen f av x, y. Som vi ser av de to foregående eksemplene, de stasjonære punktene er bestemt av at den første deriverte i x-retning er lik 0, og at den første deriverte i y-retning er lik 0. Det vil si stigningstallet er lik 0 både i x-retning og i y-retning, men vi kan ha flere forskjellige typer situasjoner. For eksempel, det absolutt høyeste punktet, og dette kalles da et globalt maksimum. Det stasjonære punktet kan for eksempel være det absolutt laveste punktet, som kalles et globalt minimum. Det stasjonære punktet kan være et lokalt toppunkt. Det stasjonære punktet kan være et lokalt bunnpunkt. Eller det stasjonære punktet kan være et fjellpass eller et sadelpunkt, sånn som vi så på i stad. Eller det kan være en flat fjellhylle. Og så videre. Med andre ord, de kandidatene til ekstremalpunkt, altså de stasjonære punktene, de kan være forskjellige typer ekstremalpunkt. Og for å avgjøre om det er det ene eller andre, så trenger vi som sagt en test, og det er den utvidede andre derivasjonstesten, om du vil, som er klassifiseringen av de stasjonære punktene når vi har en funksjon av to variabler. Så, dette her er andre derivasjonstesten for en funksjon når vi har bare én variabel, nemlig x. Så det vi så på i en tidligere slide her nå, så er altså klassifiseringen mer komplisert når vi har funksjoner med to variabler. Så dette her var noe vi så på tidligere på side 241 i kompendiet. Og det vi så på for to-tre slider siden, det var da den utvidede andre derivasjonstesten, om du vil, som klassifiserer de stasjonære punktene når vi har funksjoner med to variabler.